Som næringsminister var jeg veldig opptatt av arbeidet for større åpenhet, transparency, og ikke minst å bekjempe skatteparadiser. Alle bedrifter må bidra til fellesskapet. Derfor er jeg glad for at Arbeiderpartiet er veldig tydelig på det i sitt program. Utvidet land-til-land-rapportering, en skikkelig innsats mot skatteparadiser, internasjonale regler og norske lover. Det står vi for.